Hei! I dag tenkte jeg skulle gå gjennom hvordan du lager deg en kneptabell på ute 500 meter. Og samtidig så kan jeg gå gjennom litt om hvordan en kikert med utvendige tårn virker i den sammenheng. Jeg har fått et spørsmål om akkurat det og hvordan jeg gjør det. Og det er egentlig ikke noe hokus pokus, men jeg kan ta en helt enkel gjennomgang for folk som ikke er så drevne på det. Så håper jeg at vi finner en grei løsning for alle sammen til slutt. Når jeg lager en kneptabell til 500 meter for skyting eller jakt, så er det egentlig ganske enkelt. Det beste er å sette ut flere skiver, slik at du slipper å skyte på samme skiva hver gang og gå frem og tilbake for å flytte den. Så det du gjør, du kan sette ut skiver på 200 meter, 300 meter, 400 og 500 meter. En skive på hver avstand. Men så passer du på at når du lager standplassen din, at du kan trekke deg tilbake 50 meter fra den standplassen etter at du har satt ut skivene. Det er for at du da senere kan skyte 250, 350 og 450 meter. Det første du må gjøre, det er å være innskåten på 100 meter. Eller, det spør ikke rolle, men de fleste jeg vet i dag, de skyter inn på 100 meter, så vi kan bare ta det som utgangspunkt, men at du må være ganske midt i. Skal han skyte 500 meter på jakt, så vil jeg ikke anbefale at du sprer noe mer enn 25 millimeter på 100 meter. Men det må bli en smaksak. Du vil uansett være innenfor sirkelen på 500 meter, men det må bli små marginer da. Det neste du gjør, det er å sette ut skivene, og så må du ha med en tommestokk, og du må ha en kalkulator. Framgangsmåten er helt lik for alle kaliber, vil ikke spille noen rolle hva kaliber den skyter med. Det ene som vil variere, det er droppet på skivene. Når den kommer til 400 og 500 meter, så må den gjøre et lite grep for å treffe blinken i det store hele, for ellers må du ha en ganske stor blink. Men jeg vil anbefale å ha en blink på størrelse med den som er bak meg her, altså ikke en sånn blink, men en skive på i den størrelsen. Gjerne et papplate ifra en palle, for eksempel der er den 80x120. Sett deg på høy kant, så setter du sikteblinken litt høyt oppe på skiva, slik at du har plass til å få droppet kula nedover, for det vil nå droppe det øker på avstanden. En sånn kikert, dette her er en Vortex PST generasjon 2 med centimeterknepp. Den fungerer egentlig ganske enkelt til sånn bruk og sånn skyting, og det er at du har utvendige store tårn. De er merket i centimeterknepp, det vil si at på 100 meter så utgjør et knepp et treffpunktforandring på 1 centimeter på 100 meter. Det mange ikke tenker over er at på 200 meter så blir et knepp 2 centimeter og 300 meter 3 centimeter og så videre. Men det som er så fint med den måten å regne på, det er at du kan ta det egentlig ganske kjapt i høyde hvis du skyter på et dropp og ikke har med det tommestokk, så kan du bruke da enten retikkelet eller tårnet til å rekne ut hvor mye du er for lav, og så kan du skru det opp igjen. Retikkelet er merket med også centimeterknepp, graderinger ute i endene, og så har du 5 cm og 10 cm på side, høyde og i botten. Men hvordan du bruker det i forhold til å lage en kneptabelle skal jeg ta litt etterpå. Framgangsmåten er i hvert fall enkel. Den er samme på stort sett alle hold da. Men det du gjør, du er innskåten på 100 meter, setter opp skiv på 200, 300, 400 og 500. Så skyter du, du skal sikte midt i sikteblinken din, du skal ikke justere kikkerten. Så skyter du tre skudd, de tre skuddene vil droppe, hvis dette her er sikteblinken, så vil det droppe et stykke under. Så skyter du samme på 300 meter, sikter midt i sikteblinken. Da skulle vi lande lavere. På 400 meter, hvis du ikke har en stor blink, så kan du risikere at kulene vil treffe under blinken. Det enkle å gjøre da, det er å ta sikte, og så stiller du opp 10 knepp før du skyter, eller held det 1 mil med retikkelet. Det utgjør akkurat det samme. 1 mil, det tilsvarer 10 knepp på tårnet. Når du da skyter, så vil du ha droppet inn på skiva,
Men det du må huske på når du er skåttet på 400 og på 500, for da kan du ha 10 knep oppjustert på forhånd på begge to, det er at de 10 knepene må legges til summen når du er ferdig å rekne ut droppet ditt. Og droppet, det er ganske enkelt å rekne. Du skyter, du sikter her, du får en treskuddsgruppe her nede, for eksempel. Måler du avstand i centimeter, så deler du det på om det er 200, 300 eller 400 meter. Er det 300 meter, så deler du antall centimeter på 3. Er det 400 meter, så deler du antall centimeter på 4. Men er du skrudd opp 10 knep, så må du plusse på 10 på svaret. Og når du har gjort det, da har du egentlig en ganske fin, grei tabell, litt grov, så du flytter det tilbake igjen da, 50 meter, slik at du skyter det på nytt, da klistrer du det bare opp igjen, så skyter du på nytt, 250, 350 og 450. På 350, da vet du om du må skru opp 10 knep eller ikke, det er ikke sikkert nødvendig. På 450 meter, så stiller du opp 10 knep, og så deler du det på 4,5. Du deler på 3,5, og deler på 2,5. Da har du antall knep på avstanden. Og det er jo det som er litt artig da, i ettertid, at da har du en tabell som du går fra 200 til 500, med 50 meters mellomrom. Og selv så har jeg 25 meters mellomrom på mine kneptabeller, men det er liksom, når du har tabellen fra 200 til 500, og du skal for eksempel skyte 375 meter, da, så kan du ta 350 og 400 og dele det på to. Du tar ikke altså kneppa som blir midt mellom 350 og 400, og bruker det, og så skyter du da på 375, og så, hvis ikke det stemmer, så gjør du en korrigering, og når du har fått den rette korrigeringen, så noterer du da antall knepp. Og hvis du gir det da på 225, 275, 325, 375 og så videre, så vil du etter hvert ha en meget fin tabell som er ganske nøyaktig. Og det beste av alt er at du har fått trent ekstremt mye, for det er det som er nøkkelen bak, i alle fall jakt, og også langhåndskyting generelt. Skal du treffe, og spesielt på første skuddet, og det bør du gjøre, så må du trene mye. Og dette er jo egentlig bare gøy. Å ligge og skyte sånn, det er egentlig kjempemoro, så det er... Da er det bare å gi full gass. Så, ja, det var vel egentlig det som var å si. Jeg kommer til å ta en video til der jeg skal prøve å skyte en demonstrasjon, slik at folk kan få se i praksis hvordan det er, men det er egentlig, teorien bak det er egentlig helt enkel, sånn som jeg forklarte det nå. Når det gjelder kikkersiktet, så er jo det en del folk som har kjøpt denne her kikkerten. 5-25x50. Jeg får mye spørsmål om jeg synes den er bra til jakt. Jeg har personlig ikke brukt den på jakt. Jeg jakta den med en kompis som har hatt den i flere år. Han synes den er veldig bra, og vi skyter mye i lag. Og den kniper litt på de første minutter om morgenen og de siste minutter på kvelden. Under månen så har ikke vi hatt noe problem med den. Han ser det han trenger å se og skyte det. Og jeg skyter med storebroren, 56 reiseren. Der er det stort sett noen få minutter mer å hente på lys. Ellers så er ikke det rare forskjellen. Det fungerer omtrent på samme måten. Litt forskjellig zero-stop-justering, men... Tårna er ganske like, alle verdiene er like, retikkela er helt like. Så det er en veldig grei og kompakt kikkert til helt vanlig norsk jakt og langhåndskyting, sånn som jeg ser det da. Den trenger ikke noe mer enn det her. Og du kan strekke, med rett oppsettet så strekker du en sånn kikkert ut til 1500 meter uten noe problem. Optisk så er den helt ok. Den er skarp og fin, og klar, og ja. Jeg er ikke noe sånn veldig inne på teknologi når det gjelder kikkert og sånt, for det bryr ikke meg om. Jeg ser kikkerten og er fornøyd, så er jeg fornøyd. Ferdig med det. Og denne her er veldig fornøyd. Den er nå stått på 264 Winchester Magnum fra i fjor. Og nå skal den over på 338 Lapa Magnum. For jeg skal skyte med Racer på 264 Winchester Magnum. Så jeg håper at den... Lille teoribiten var grei. Hvis det er noen spørsmål, så er det bare å fyre av gårde, og så kan vi ta det i kommentarfeltet hvis det er noe som er uklart.